Vi er klar for avspark. Magnus Skilstedt i mål, altså Ludvigsen og Moen i midten. Ylinen Brenneseter på hver sin back. På midtbanen Kvisvik, Pedersen, Samuelsson, Helland og Gunntveit. Og på topp Mika Kotila. Det er Branns lag for Molde. Morten Bakke i mål, Jo Tessem og Pålydersen i midtforsvaret. Bekka, Strande og Fostervold. Daniel Berg Hestad, Karl-Oskar Fjørtoft og Odding Olsen på midten. Og foran Sundgård, Lund og Lindbekk. Magnus Skilstedt tar frisparket selv. Flytter over tvers over til Per Ole Ludvigsen som er midt inne på Branns banehalvdel. Så kan det se ut som han kommer til å velge å forsere litt før det kommer et langt fremspill. Der kommer det fremspillet. Retning Kotila. Og så blir Kotila dyttet. Der er Brann for frispark på drøye 20 meter. Ja. Ja, det er en veldig stor sjanse her, og Per-Ove har begynt å legge den frisparken litt mer enn han har gjort tidligere. Han har et fryktelig godt skudd. Får vi se da, det var Jo Tessem, den omskolerte midtbanespilleren som har vært mistopper etter at de solgte Trond Andersen til Wimbledon. Og da får vi se da, Røyman Kvisvik står klar, det er altså rundt 20 drøye, par 20 meter dette her, det er mer eller mindre rett på mål. Her kan det komme til å skje ting. Røyman Kvisvik står klar, det er Jan-Ove Pedersen med ball, Per-Ove Ludvigsen ved siden av. Kvisvik blir nok den som skyter, kommer og drøyger til, og den går i mål! Ja, det er helt underbart, så fantastisk bra gjennomført frispark der Pet til Per-Ove som stopper bollen og Raimo legger den, men framförallt vi ställer tre man foran deras mus så ingen kan löpa på bollen. Glimrande, god start efter att Molde har börjat bra. För ett frispark av Raimo Kvisvik, kommer bara farge håret och får sig en dame så ligger han på David Beckham. Ok, spilt 62 minutter. Brann leder 1-0. Skåring etter 6 minutter med Raimond Kvisvik. Arne Vidar Moen lemper ball inn mot 16. Svante klarer å hedde, men Kotila ikke i nærheten av der ball faller ned. Prøver Molde å bygge opp igjen. Fjørtoft, lang ball i retning Andreas Lund. Der Arne Vidar Moen og forbi Moen, og så blir det blåst. Molde får frispark. Nå må vi ikke la de få komme til. Kjell Lindberg kommer på 20 meter, og så må vi stoppe mannen. Ok, han må skyve noe ned til høyre, men fremdeles har han muligheter for innlegg. Innlegget kommer, og så heddes det Thomas Mork. Ikke over ennå, ball inn i 16, får den unna. Harry Ylinen får ryddet unna mot Svante. Svante Samuelsson presses av Fjørtoft og får til slutt ryddet helt vekk. Og så er det en nydelig jobb av Harry Ylinen som holder ballen. Og så kan du slå på Jan-Ove Pedersen, og nå kan vi få en overgang. Kom an! Kato Gunther kommer på høyre. Kato Gunther løper fra Thomas Mork, men så blir ballen slått til venstre siden for Raimond Kvisvik inn i 16, skyter og ut. Ja! Den er ikke noe! Han skårer i det, trodde ballen gikk utenfor, så setter Raimond Kvisvik ballen i buret. Og Brann leder 2-0, og vi er på vei til Ullevål. Ja, det er helt underbart. Ja, så ikke det ut som den ballen skulle gå utenfor. Jo, men det var den berømte Raimond Kvisvik-skruven som kom. Underbart! Brann leder 2-0 på Røkkeløkka. Raimond Kvisvik skårer sitt andre mål. Og jeg skulle til å si at ballen gikk utenfor, og plutselig ligger ballen i noten. Og samtidig får Jo Tessem gulfot välförtjänt efter nedsparkning av Mika Kotila. Det är så gott att återigen leda 2-0 här uppe och kan vinna här uppe en gång till. Men Lydarsen får kontroll, skivar över till Fostervold tillbaka igen till Lydarsen 10 meter inne på Molde sin banehalvdel. Brann leder 2-0 på Røkkeløkka. Daniel Berg Hestad med ball ute på cirka 30 meter, går fremover. Kjell Lindbekk vender opp. Jan-Ove Pedersen får ryddet unna med kun bare til Fjørtov som får ball som han også dribler. Dommeren nærmer seg 16, slås ball inn i 16, får den ball under gutter, og så er det livsfarlig. Og så skytes det, og det er mål. Og det er blåst. Ikke det blåst da? Nei, det er blåst for mål. Det er blåst for mål. Hva skjedde egentlig der? Og så da veldig mye klapp og babb, og så fikk vi ikke klarert den unna, og så ble det skåret. Ja, det var veldig mye holding og slenging innenfor boksen der, og Andreas Lund stark, som han er, sliter seg løs og skårer da, må vi vel si, fortjent 1-2. For så vidt, ja. Jeg synes bare det var når vi først har gjort så mye bra forsvarsspill som vi har, så var det litt tullet at det skulle komme liksom på sånn klubb og bob fotball, så det er det der. Ja, og spesielt så tett inn på vår 2-0-scoring. Ja, da er vi tilbake igjen der vi startet. Faktisk kanskje enda litt dårligere, for nå har Molde oppdaget at det går an å score mål her oppe. Ja, det gjør det, og de har vel, om vi sier så, hatt mestedels av bollen, men vi har hatt chansene, så nå er det viktig at vi kommer tilbake igjen her. Harry Ylinen kommer på venstrekanten, beveger seg fremover for hjelp av Svante Samuelsson, beholder ball videre til Ylinen, hopper over inn. Nydelig jobbet her nå, så kan du bevege deg fremover, så kommer Gunnveit på løp, kan slå gjennom Kotila. Kotila i offside, ikke slå på han, men Raimond Kvisvik, og så blir det, renner det ut ingenting, Gunnveit. Ja, men må vi komme hem, gutter, vi kan. Nå kommer hjem fra Komoding Olsen på høyrevingen. Dette er skummelt, beveger seg ned, og var det ingen brandspillere på han. Kjell Lindbekk inn, og så kommer ballen mot Andreas Lund og header, og det er mål! Andreas Lund skårer, og det er 2-2. Og Molde har kommet tilbake.
Ja, det är väldigt synd att det blir som det blir, men vi står igen med tre spelare uppe. Vi är allt för offensiva. Kommer Andreas Lund igen, är lika dåligt än Hansen som går förbi Roger Halle. Han kommer in i 16 år, så skyter han rätt i Arne Vidar Moen. Hestad med boll ute på 20 meter, ligger igen till Forstavold. Kommer väl ett nocket inlägg, tänker jag. Nej, tillbaka igen till Hestad, 25 meter. Skudd, försök mot Andreas Lund som prövar att hade in, och Forstavold är där. Och den boll, är det mål? Det är faktiskt en mål för Molde. Det är helt otroligt. Ball over, ball går i tverrligger, og der står Forstavold helt mutters putters alene og hadde ball i buret, og Molde har snudd 0-2 til 3-2, og det har ikke tatt lange tiden heller. Nei, det har ikke det, og de har vært utrolig heldige samtidig, men veldig slapp markering på Forstavold, der han får løpe helt alene inn i boksen og få hedda den gangen, og jeg vet ikke, men det verkar som vi er fryktelig slitne, for vi, sånne her tabber pleier vi ikke å gjøre innenfor 16 minutter. Ja, vi er på overtid. Og det er bare tidsspørsmål, det er kanskje lagt til to minutter, kanskje til og med tre. Vi får se hva dommeren velger å gjøre. Ut fra Magnus Skilstedt skal Brann skåre, så må de gjøre det nå snart. Per Ulriksen ligger nesten igjen der, og så kan vi prøve å presse mannen. Så tilbake til keeper som lemper ut. Lemper langt ut, Egil Ulfstein. Ned til Roger Halland inn på halvdelen. Ny ball inn i 16, det skal være offside på Gjemme Brennesetter, men han viser at han ikke skal være med i spillet der, men skal spille fortsatt, og det gjør også spillet. Høyt, høyt opp i luften inn i midtsirkel, Arne Vidar Moen vinner, så kan vi prøve noe. Per Ulriksen slår igjennom Torstein Helstad. Nei, og så er ja, det, jeg har ikke ord mer enn hva du sier, og jeg synes det er fortjent. En utrolig innsats av Torsten Helstad å få bollen inn med sin antatt svakeste fot. Nydelig, blås nå av kampen, dommer, så vi får hvile. Runder Morten Bakke, og så kommer Molde igjen med fjørt, og får en triller dette har vært. Vi skårer på slutten i dag, var i ferd med å gi opp, så får Molde frispark på nærmere 30 meter. Dommeren, du har lagt til veldig mye tid nå. Oi. Ok, da skal Andreas Lund få muligheten til å fyre løs fra 25 meter. Nå må jo altså, vi er 1.40 på overtid. Har ikke pust igjen. Andreas Lund gjør seg klar til å ta lang, lang løpefart. Nå må vi få den muren opp. Den muren skal være tett. Ikke la mannen skåre herfra. For en triller. Stefan Pallan snur seg. Klarer ikke å se på en gang. Kommer. Skuddet fra Andreas Lund, skyter der, og det går utenfor. Og dermed så skal vel dommeren blåse, tenker jeg. Og det er Per Ove som tar imot ball, ligger igjen til Jan-Ove Pedersen. Skal vi komme på noe nå da på venstrekanten? Har Ylinen sitter fart på, ser ut som han fremdeles har krefter igjen. Ylinen kan slå på Torstein Helstad, gjør det der, glimrende. Helstad ute på venstrekanten, og så kan han slå en liten inn til Ylinen. Men så går han selv, klarer du å komme deg igjennom? Nei, men Ylinen stjeler ball på kanten av 16 ute på venstrekanten fremdeles. Nærmer seg hjørneflagget etter hvert, tar på seg Jo Tessem, prøver å komme seg forbi. Klarer du det da? Nei, men Brann skal ha innkast. Ja, det er vel 10 meter fra cornerflagget på venstrekanten. Egil Ulfstein skal ta det. Velger å ta det raskt helt tilbake til Svante Samuelsson midt inne på halvdel. Så kommer det vel et innlegg, tenker jeg, inn i feltet mot Per Ove Ludvigsen. Og så får du dempe ball og skyter! Han er skadet! Han hører hjemme på et eller annet behandlingshjem, men han klinker ballen opp i høyre kryss, og Brann leder 4-3! Jeg har sånn lyst til å bare løpe ned og kysse den mannen. Det er helt utrolig scoring. Han bare skjermer bort og tar ned bollen på brøstet, en halvvolley rett opp i vinkel. Det er kjører, Fjortov kommer, nå kommer de med Hasselgaard, og så er det farlig. Odd Inge Olsen kommer til forbi Ylinen, dytter Ylinen, Brann skal ha frispark, får ikke det innlegget, kommer på bakken og stolpen, der er en rissel, nå hadde han rett på Magnus Skilstedt. Hold i ballen nå, Magnus, her har vi 10 minutter igjen om denne semifinalen. Vi leder 2-0. Molde snur det til 3-2, vi går opp til 3-3, en sekund før sluttet, og nå er vi oppe i ledning igjen. For en triller, og Brann over til ball. Jan-Ove Pedersen kan slå på Per Ove Ludvigsen, og så får Per Ove ballen, ikke offside. Kommer alene i 16, legger inn til Torstein Helstad, og vender vekk en mann. Og så får han ikke helt farten med seg, blir stoppen opp, men fremdeles inn i 16. Prøver å gå rundt det som er, ligger ut til Ulfstein, det var jo ikke... Ja, Per Ove må spille Torsten, som er helt fri, nå må vi komme oss igjen. Men så kommer Hasselgaard på kanten. Ja! Vi har klart det! Brann har gått til Ullevål, og
vi lovde lytterne noe før kampen, og nå skal vi holde det. For vi skal vinne finalen, for vi skal vinne finalen, for vi skal vinne finalen. I 1999, for vi skal vinne finalen, ja vi skal vinne finalen, ja vi skal vinne finalen. Brann har klart det. Supporterne i ekstase. Brann kom tilbake. Vi lå under når det var nesten, det var 2,5 minutter spill på overtid. Og Brann tok seg helst av runde keeperen skårte. Og som ikke det var nok på, i andre ekstra omgang, Per Ole Ludvigsen, han klarte ikke å gå. Han hadde bedt Åbrekk om krykker, men assistentdommeren ville ikke godta det. Han dempet ball på 5 meter, vendte vekk en mann og blåste ball opp i det høyre krysset. Og ser du nå ned på krysset der, det er faktisk litt maling som har flekket av der nede, Stefan Pallon. Ja, men se på det her. Se på Brann-guttene helt fremme. Vi, alle ledere, hele pakken er fremme her nå hos supporterne. Og vi, dette er helt otrolig. Det er så stort. Vi er på Ullevål. Vi er på Ullevål. Det blir nok en knallhard arbeidshelg for meg. Stefan, avlys alle avtaler du måtte ha. Vi skal bort til Oslo. Det eneste kjipjagdfinalen går på en lørdag. Men vi var på Ullevål i 95, og i 99 er vi der. Og kanskje alle gode ting i tre. Vi har tapt for Rosenborg 2 ganger før. En sponsor som trakk seg fra den turen, det betyr at mange av de ansatte i sportsklubben Brann fikk anledningen til å dra, og nå går spillerne bort og blir jublet til av de ansatte. Jan Erik Larsen, vi har Bjørn Dahl, vi har Arne Wister, vi har Egil Ausbø, vi har Tippe, vi har Steinar Aase, Jan Erik Edvard Bjørkliås, vi har mange kjente. Og vi har den gamle gode Helge Milde, står Helge Milde for Radio 1. Og Brannspillerne er der, skal vi se om de kan se opp til oss også. Vi er så fornøyd, men de har jo glemt oss i en sånn. Herregud, vi er Brannsupport. Hva som skjer her, gutter? Se noe på oss da? Nei, vi gjør ikke det. Men seier, vi skal til Ullevål. Det blir lørdag den 30. oktober. Skulle vært 31. Men hva skal vi si? Dette her kan bli stort, og kanskje får vi et cupmesterskap for første gang fra 1982. Jeg har ikke lyst til å gå av luften, jeg, for det er såpass artig å bare stå her og tenke på det som skjer. Og nå må Brannspillerne ut en gang til supporterne sine, for nå skal fotograferne ha sine bilder. Ja, de synger faktisk hele laget, og selvfølgelig må hele laget stelle da en gang til. Ja, Cato Guntvedt med en jakke som muligens er ca. 1 meter for si for han, men han kommer seg nå ut på for det. Bort til Brannsupporterne en gang til. Røkkeløkka er tom, det er kun bergensere igjen her inne. Vi har vunnet, og vel, Rosenborg sikrer seg nok seriemesterskap i dag, men får vi sølv og cupgull, så er det det nærmeste du kan komme til dubbel. Ja, men dette hadde jeg håpet, at vi skulle få Rosenborg i en cupfinale med stemningen og atmosfæren som blir i Oslo da. Og samtidig litt show foran cupfinalen. Vi har jo slått dem 2 ganger. Vi kan godt sende litt meldinger mot Eggen og framförallt Mini, tror jeg. Ja, og det kommer jo med.